Jambo, jambo bwana, habari gani? Muzuri sana, wageni, mwakaribishwa. Den längst du har sett här. Vanskelig text, Tom. Ja? Når man ser et ord som er så langt, og 80% konsonanter i det ene ordet, ja. Så er det jo klart at man blir litt skeptisk, ja. Man trekker seg litt tilbake. Jeg vet hva du snakker om. Prøver å bare på en måte ride under med en sånn slags svosj, svosj. Ja, svosj, svosj. Wageni, mwakaribishwa, Kenya. Ok, dere kan spille trommes, skal jeg synge. Jeg prøver å følge teksten. Det var helt umulig å merke det nå. Kan du teksten, Tommy? Et eller annet matata. Hva var det før matata? Det var... Una matata? Hakunami? Nei. Unani? Nei, det var det ikke. Kuna matata, kanskje? Ikke bonani, ja. Men... Nei. Hakuna matata! Ja, kanskje best å overlate syngingen til Stella. Hakuna matata! Gi meg en trommelup da, come on! Skal du ikke være med og danse da, Tom? Når jeg først har sagt A, så kan du si B. Så kan jeg jo litt så godt si B. Ja. Så da ble det vel til at jeg ventet opp med en slags dans. Ja, en slags dans, ja. Sam, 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 sam. Skal du gå opp? Sam, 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 sam. Ok. Say jumbo. Jumbo bana. Habari. Var Tom flink til å danse? Jeg tror Tom, han og familien hans trenger å virkelig å gå til Afrika. Skjegget! Det var dritgøy at han tålte å danse på den måten der, og bare slå seg helt løs. Det var veldig gøy. Hakuna Matata! Og så tilbake til kjøkken.